Ja, jeg står og filmer på gaten her. Det gjelder Avika. Hamfestival. De er såpass kloke de har sperret av her nå. Det var klokt derfor det. Se på folk bli forstørt. Du øder for livstid. Tenk om toget skulle kjøre på dem. Det var nemlig jeg som gikk inn et vedvåreforslag, forstås, om det her. Så det ser vi jo. Her, Anders, det var fint det her. Er det bra med deg? Ja. Du vet det var mitt forslag fra børnene, det vet du. Hva sa du? Det var mitt forslag fra børnene at du stenger her, det vet du. Ja, men det er sikkerhet der, vet du. Ja, men jeg skrev jo det i mitt vedvåreforslag, vet du. Precis. Ja, så det. Synes jeg bra vi kjøl? Ja, jeg sa jo det. Det var mitt kjøl. Ja, det ser vi. Ja, da. Pass deg da. Pass deg nå, så ikke vi får kjøre det også. Det var nemlig mitt forslag fra børnene, og nå kom andre som fikk bekreftet det. Men det ville vi ikke liksom innrømme. Vi ser, nå kommer toget. Og det er fryktende med at toget skulle komme midt i Hamfestivalen. Han måtte derfor innrømme inntykket det han sa når han var til å... Jeg har sittet på det. Sendte medborgforslag på det her 25. februar 2013. Medborgforslag at de skulle gå rundt. Bruker undergangen med Palmviken. Så fikk jeg bekreftet det her. Selv satt langt inne, men skal vi se når kommer toget. Jeg fryktet det verste kunne skje nærmere. Det er bedre før var han etter snart, tenkte jeg. Skal vi se om det går med toget, så kommer noen da. Så det er kanskje bare et passasjertog. Vet ikke hva det kommer fra en gang. Det står her, ja. Her kommer det sakte. Det har vi med det, ja. Det satt langt inn i det, Andreas. Han vil liksom ikke innrømme det, men det kom frem i hvert fall. Det har gått det da. Her kommer toget. Det var nemlig det jeg satset på sikkerheten her, for det var en fruktansvær kaos i fjor, nemlig. Folk stod og hånglet på sporet. Det var derfor jeg reagerte på sikker medborgforslag om det her. Selv for folk går rundt, selvfølgelig. Det kan ikke gjøre det lenger å gå, men alle kjenner på det. Så det må vi takke kommunen og Olsenbrød, at de forstår såpass. At de fatter såpass. Men det er litt usikkert her. Jeg vet ikke hvordan det skal gå i natt når folk er fulle når de hopper. Når de blir stående på sporet. Det var litt... Jeg skulle sperre av her også, selvfølgelig. Så det var ikke helt bra, det her. At det ble oppet her for en fulle folk som kom til å kravle over her. Så er vi like langt da. Det var usikkert at jeg skal fylle meg i kveld og se hva som skjer. Kommer folk fra krogen som ikke vet at det er stengt, så kanskje de går over spor her. Det var skum som faen det her. Det skulle være sperret av hele veien her. Men til etter får det til kanskje. Det er bedre enn ingenting. Men så der står de der her. Det blir ingen innsyn, det er heller ikke noe idé å så seg gratis. Vi skal filme bort til stasjonen her. Vi ser, nå kommer en hel gjeng med ungdommer der, og se hva de hitter på. Nå ser vi hva de hitter på. Vi skal fråge dem hva de har tenkt å gjøre. Nå er det stengt her. Vi har tenkt å gå rundt, eller hva de skal... Det var rette gjengen. Det er sånne ungdommer som tar sjanser, som sagt. Ja, hva de sier. Skal vi høre hva de sier da, nå er det stengt. Hei, grabber. Hei. Hei, hei. Det var stengt her nå, vet du. Du kom ikke rundt den veien her. Du kom ikke rundt her. Du måtte gå rundt, forstår du, på grunn av jernveggen her. Ja, rundt Palmviken. Du må gå hele veien rundt. Du kommer ikke gjennom her. Skal vi gå til Karlstad, mener du? Nei, altså Palmviken, vet du. 500 meter lenger, det er undergang. Du må gå gjennom den veien. Det er stengt, du kommer ikke inn lenger. For på grunn av jernveggen, forstår du. Når folk er fulle i natt, så må de gå den veien. Ja, når de er fulle, har de nøkter, så slipper de. Ja, det jeg sier, det kan bli problem. Det blir problemet her, de kommer fulle i natt. Så det skal bli et jævlig problem, akkurat det der. Jernvekspåret, de to gammel vanene, liksom. Håper polisen er på plass og viser vei. Må nesten ha en polis som står og viser vei her. Det kan bli kaos der. Det går en hel gjeng der på den siden. Kanskje blir lokket til å springe over og sånn, da. Uff, det var farlig. Vi lokket til å springe over jernvekstasjonen. I fylla, vet du.
Ja, det var skumt som faen det her. Det er ingen som har tenkt på. Hva skal vi gjøre med sånn da? Uff, jeg er nesten så blir skremt av å tenke på det. Det var ikke helt bra det her. Jeg håper polisen står og passer på her. Du måste gå hela gatan ut, vet du. Hela gatan ut. Hela gatan ut. Och så genom undergången där. Kommer du från Karlstad? Nej. Kommer från? Ja. Ja, just det. Ja. Ja, lycka till då. Det kommer jag filma. Filmen förstår du. Det är filmreportage. Var kommer du ifrån? Exakt. Ja, fint efter. Välkommen till stan. Du kör tyvärr så måste vi göra om. På grunn av folk så og hanglet på sporet i fjor. Okay. Fulle folk, de holder på å kjøre toget. Ja. Så du får gå litt ekstra bra, men du går mot Palmika. Ja. Under undergangen der. Okay. Takk skal du ha, takk så mye. Takk. Da kommer du på YouTube, så du vet det. Ja. Ok, takk. Takk, Gud.